Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Noravind, og i dag så vil jeg ønske deg hjertelig velkommen tilbake til Zoon. Det er veldig mange av dere som har spurt om jeg kan legge ut mer videoer på Zoon, og det kommer to ganger i uka, det kommer på onsdag og lørdag. Så dere får glede dere til de to dagene der når det kommer ut Zoon. Og for dere som ikke vet hva Zoon er, så er det rett og slett en overlevelseserie på en server sammen med en del andre kjente youtuberer, som for eksempel Truls, Kimeplays, Mitchie Captain, Valde, Spillkontoret, you name it. Det er veldig mange kjente youtuberer som er med her, og det er en ganske artig server. Så i episoden her så tenkte jeg at vi skal ta og høste inn farmen som vi har begynt på her. Jeg har også begynt på en liten vei som jeg skal vise dere nå. Skal vi se om vi skjer den da. Vi skjer borti der, vet du, det gjør vi. Og så skulle jeg hente sand. Det skulle jeg i en desert, men det skal ikke jeg gjøre i episoden her. Jeg har veldig lyst til å gjøre noe annet. Her er det for en desert biome. Jeg har funnet på en på biome finder. Men ja, jeg tenker også det at nå er det virkelig på tide at vi begynner å komme oss ned til The Nether. Siden at jeg har veldig lyst på en del quartz. Jeg har veldig lyst på en del glowstone og veldig masse fett. Så jeg tenker at vi skal mine litt i episoden her, etter vi er ferdige med å ta, oi, det er ganske masse her jo, med å ta alt det her, og bare høste inn det som kastes inn, og så lager vi oss en del pickaxes, og så stikker vi ned i gruva igjen. Sist gang jeg var i gruva, så hadde jeg på meg armor, og hadde endt at jeg død kanskje 10 ganger. Jeg tror faktisk det er nesten nærmere 10 ganger når jeg var ned i gruva, så jeg håper virkelig ikke at det skjer det samme som det gjorde sist gang, så når den tid kommer, så er jeg tilbake. Alright, så da er mesteparten tatt. Det var en del andre vete som kom etter hvert, men også fått en del frø som jeg plantet på nytt, og skjøtet med å utvide farmen her. Men en ting som jeg faktisk må gjøre, er å sette opp en slabway, eller en vei med noen sånn halve blokker som går her, for jeg kan ikke drive opp og hoppe opp og ned herifra, for da, hvis jeg hopper ned her nå, så skjer det her. Vent da, skal vi se. Ok, funker, ok, det, jo, ok, sånn der skjer det, så det her kan ikke jeg drive på å gjøre, jeg kan ikke gjøre sånn her. Så jeg må rett og slett finne en løsning på det, og jeg tenker at da putter jeg heller opp slabs, som går litt opp og her, litt rundt og kring og sånn her, så det blir litt mer bedre å ha farmen. Så det er super, da fikk veldig mange, masse vete som det sikkert kan skje i inventoryen min, og da tenker jeg egentlig at nå er på tide å bare dra rett ned i gruva og mine etter noen diamanter. Jeg tror jeg skal ta og stikke helt ned til level 11 eller 12, og så skal jeg ta og mine diamanter derifra. Siden at jeg er ikke så veldig sånn supergira på å gå ned i grottene og helt på møte mobs, og så blir det litt sånn utfordringer, og så nei, jeg tør ikke det akkurat det nå, altså, jeg gjør ikke det. Så jeg skal ta og lage en del pickaxes. Jeg skal ta og lage, skal vi se, trengs ikke bare to stykker. Tenker jeg kanskje at da begynner tida å gå veldig raskt der. Skal lage tre her nå, sånn, så da har vi tre pickaxes. Det er supert. Må ta også en del av de her pinnene. Må ta kullet, oi, shit. Jeg må ta kullet som er her. Og så skal jeg lage dem om til torches. Der. Putte dem sånn. Herlig. Og da tror jeg egentlig vi bare er klare til å rocke og rulle, spør du meg. Skal vi se nå. Låte gjennom noen torches her da. 10 stykker. Herlig. Ok, da tenker jeg at vi tar oss og stikker ned i gruva igjen. Nå ser jeg også at det blir natta her nå, så jeg håper virkelig at de ikke sier til meg at jeg må legge meg. Skal vi se nå. Her står det faktisk en creeper her også. Ok, whoop, herlig, på tre slag, supert. Så jeg var jo level 30 når jeg kom hit, og nå er jeg level 11 liksom, for jeg har dødd så himla mange ganger, for jeg er så ekstremt dårlig, og det er ikke like på heller. Så skal vi se nå, jeg har ikke vært borti der, jeg skal ta for å hoppe ned hit da nå. Oi, oi, litt rebel her. Sitt, det var faktisk ikke noen mobs her nå. Her er det mob. Skal vi se nå. Hei creeper, har du lyst til å komme hit? Er du litt fanget? Skal vi se her nå? Er du gira? Bare eksplorer jeg, vet du. Herlig. Fikk jeg også en liten vei her også, gjennom, eller forbi lavaen. Det var litt rart at det ikke var noen cobblestone eller sånn der. Hvis jeg for eksempel gjør sånn her nå, hva skjer da? Eller, det blir jo sånn her da, det blir sånn her. Hva skjer hvis jeg gjør sånn her? Nei, det skjer ingenting altså, det er jo ikke det. Det er bare litt rart. Skal vi gjøre sånn her da?
Nei, sånn her blir jeg. Det blir ikke, sånn blir jeg. Der, nå vet du, nå må det bli noe. Nei, det blir ikke heller så. Snort altså, det er rart. Det er veldig rart. Nå. Nå. Kom igjen da. Nei, der kom jeg, der kom jeg i alle fall. Ja, det var i alle fall bare igjen, to stykker. Ok, men det går bra, det går veldig bra. Vi skal ta og fortsette på gruva her nå. Skal se om vi finner noe herlige saker. Her litt iron også. Bare spørsmålet ikke dette ned laven her nå. Og her er faktisk blomster. Ok, blomster under bakken. Den tar jeg med. Det tar jeg med, vet du. Kan vi se om det er ingenting videre her nå? Nei, det var ikke det. Da tror jeg jeg skal ta og så trykke på F3, sånn at jeg får opp det jeg har, skulle du si. Da skal jeg få opp koordinatene mine. Jeg sier at jeg er på level 18, så jeg er for så vidt ganske langt ned under bakken. Jeg er ganske langt ned i ravinen. Vi må komme oss til 11 eller 12, så jeg tenker at hvis jeg tar og bygger oss litt nedover her nå, skal jeg bare ta det her ironet som er her, så vi ikke går glipp av det, siden jeg er veldig avhengig av iron egentlig. Kanskje vi skal lage en iron farm i fremtiden også. Det tror jeg kanskje kan bli en veldig god idé. Men vi er på level 17, som sagt. Skal bare grave meg nedover her nå. Ok, jeg vil ikke ha dere andre blokser der. Jeg vil ha 17, 16, 15 og 14, 13 og 12. Og her er lava. Ok, pass på så det ikke kommer noen mobs her nå. Det må jeg passe på. Ja, pass på at det ikke kommer mobs. Skal vi se her nå. Kan vi være snill bare å hoppe ned her nå. Skal se hva som lurer seg inn her. Det er sikkert ikke så veldig masse heller. Jeg garanterer akkurat vært her. Så jeg bare funnet en diamant, eller tre diamanter, så har det her gått kjempefort. Da har det gått liksom feilfritt med en gang. Skal vi se, finner jeg diamanter her, tror jeg? Gjør ikke det, altså. Jeg tror det er mest iron, altså. Men det var en liten cave her med en del jern som jeg gjerne vil ha. Så jeg tenker at jeg skal bare ta det, og så er vi snart tilbake når vi har støttet på strip mine. Ok, ja, det her er spennende. Så dere husker sikkert at vi var her, og så tolker jeg alle hjernene som var inne her. Alle sammen tar det nå, vi fikk en del, det er supert. Og så tar jeg bare og, ja, jeg tenker å starte litt denne forveien før vi liksom begynner alt det her. Og begynner å grave oss litt lenger bort, og plutselig så finner jeg diamanter. Plutselig gjør jeg det, så det er supert. Og jeg tror faktisk det, ja, det er tre stykker her. Det er tre stykker her, supert. Det vil si at da kan vi ta og lage litt obsidian, og så kan vi ta og komme oss ned til Nether. Det er supert. Åh, det her er så bra. Det her er så bra. Det var faktisk altså ganske masse diamanter også. Jeg tror faktisk det er fem stykker her. Nå skulle det vært, det kunne ha vært supergodt med en iron, nei, men med en enchantment, som for eksempel Fortune 3 på pickaxe min nå. Men dessverre, jeg har ikke det. Skal ta og grave litt rundt her. Jeg vet ikke hvorfor jeg, men alltid når jeg finner mine første diamanter, når jeg startet på helt nytt, så gjør jeg alltid det her. Er det noen av dere som også gjør det her, eller? Så liksom å grave rundt for å se hvor mange diamanter det er. Det er sånn, I do it all the time. Jeg gjør det hele tiden. Så det er veldig mange diamanter her da, så det er supert, for da har vi alle fall muligheten til å komme oss ned til Nether, hvis ikke vi dør av noen fæle zombier som er under her. Men det håper jeg virkelig ikke, det er, i verste fall så skjer det ikke. Ok, vi skal i alle fall fortsette litt, Ronja. Jeg merker i alle fall den plassen her med at her har jeg funnet diamanter. Jeg tenkte egentlig bare å lage meg en sånn liten base, sånn som det her, og så begynner jeg å grave tunneller her da. Helt og slett, for å se om jeg får lykken på å finne noe mer. Men jeg skal ta og så grave i cirka 5 minutter til nå, så skal vi se om jeg finner kanskje noe mer diamanter. Jeg synes i alle fall det er superspennende å være på jakt etter diamanter. Skal vi se her nå. Det er noe borte her, så jeg tror faktisk det er et eller annet borte der. Jeg tror, det er ikke akkurat ressurser, men det er... jeg ser en grotte borte der. Så bra. Så bra, skal vi se. Jeg tror i alle fall at det kan være et eller annet spennende som gjemmer seg borte der. Jeg er ganske sikker på at noe gjemmer seg der, altså. Jeg er ganske sikker på det. Skal vi se her nå. Jeg er ikke så veldig glad i denne her. Overhovedet ikke. Men i alle fall her gjemmer seg litt rød sten. Litt redstone. Og så, hvor fører det til? Her er det noen flammehuser. Nei,
Nei, vet du, kom her. Å, det fører meg videre til en heks. Hvordan har heksa kommet? Woho! Alle! Å, jeg fant! Kompis, kompis! Jeg fant med de måtte, jeg fant med de måtte. Wop, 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 wop. Oh, bam, bam, whoop, oh, bam, bam. Ikke vær sånn her da, vær litt kul da. Jeg fant diamanter, jo. Jeg fant diamanter og gull og hele pakka. Det her tror jeg, ja, det her er en bra dag altså. Det her er en bra dag. Åh, oh, herlig. Hvor fett det er. Supermasse her. Men det står rett over lavaen, så det kan bli et superproblem for meg å komme meg over dit. Eller ikke komme meg over da, men liksom å få catcha den diamanten her. Så det jeg må gjøre, jeg må rett og slett lage meg en liten plattform her nå. Med alle de tingene jeg har. Skal se, hvis det er noe mer diamanter her, sånn seriøst, da har jeg hittet jackpotten. Da har jeg hittet jackpotten også da. Som bare det. Skal vi se her nå, nå må jeg ta og tenke på noe smart. Tenk på noe smart, ja. Ok, da gjør vi sånn her. Der, der. Der, og der, og der, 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 der. Ok, herlig. Da kan vi med diamanten. Det var bare én diamant. Jeg trodde det skulle være flere, men det var bare én. Nei! Why? Jeg trodde det var liksom sånn, i hvert fall tre stykker da. Men uansett, vi fant i hvert fall en diamant, så det er supert. Det var egentlig det jeg ville ha. Jeg var på utsikt etter én eller flere diamanter. Jeg blir bare glad for uansett på alle diamantene jeg finner. Så det er utrolig masse ores her, så her skal jeg garantert komme tilbake. Her også en creeper. Nå må vi ikke dø han her da. Nå må vi ikke dø han her. Så overhovedet ikke, vi er gera som bare det egentlig, så jeg tror ikke vi skal dø. Så i alle fall, her skal jeg komme tilbake. Det er sikkert og visst å mine en del ores, for her er det vel masse. Det her er sånne ting som kanskje kan ta off-cam. Jeg er litt usikker, men det her er sånn, jeg føler at å mine sånne enkle ting etter jeg har gjort en del ting, som for eksempel her nå, gått på lete etter diamanter, det føler jeg noe som jeg kan ta off-cam i stedet for å ha, eller film det da. Skal vi se da, opp. Skal bare se om jeg finner et eller annet før jeg nå går tilbake, og jeg gjør ikke det. Da tenker jeg egentlig at du bare stikker tilbake med en gang, før det skjer noe unødvendig. Som for eksempel at det kommer en creeper akkurat nå, og jeg spør meg. For det er ikke særlig lyst til. Jeg har lyst til å komme meg tilbake nå, og bare lage meg en pickaxe, og komme meg til Nether for å så finne en del resources. Det har jeg veldig lyst til. Så det er det jeg skal ta og skal gjøre. Jeg skal ta med det gullet her, da. Det som er det som jeg føler er viktigst å ta med. Jeg føler også at redstone er noe som jeg virkelig må ha. Det er så absolutt. Det føler jeg. Ok, kom igjen. Ta meg bare med det her. Sånn. Og så stikker vi tilbake her nå. We do. Der, og så spurte vi tilbake. Så er vi tilbake før man vet ord om det. Så det ser ut som det har blitt dag her når vi kommer opp av grotta våre. Det er supert. Jeg skal også ta og lage den her med sten og andesite, sånn som jeg har gjort på den øya hvor vi bor på akkurat nå. Herlig, da har clearet seg opp her ganske fint. Det er ganske klart. Og vi kommer oss frem og tilbake uten å måtte støte på masse trær. Vi må selvfølgelig forberede og lage mer veier her. Det kommer til å bli en kjempekul by. Og tusen takk for absolutt alle forslagene dere har kommet med til hva byen skal het. Jeg er fortsatt litt usikker, så dere må gjerne ta og kommentere mer på hva byen skal het. Eller dal. Så en ting også som er veldig positivt, at vi finner veldig masse cobblestone, eller vi har gravd veldig masse cobblestone, og det tilsvarer at vi kan lage mer stein, og jeg digger stein og andesite generelt, så det er supert. Vi har diamant, vi har diamant pickaxe. Jeg er superglad for å si det sånn. For dem som lurer på hva det her var, forresten så var det en AFK-bod. Bare for å være AFK, for å bare rett og slett være på serveren. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for å se på episoden her av Zoon. Det er alltid en stor fornøyelse og en stor glede av å gi deg underholdning. Jeg synes det er kjempeartig. Så ta gjerne og så klikk igjen på den tommelopp-knappen, den som liksom, den som har en sånn tommel. Det har vært superhult om du kunne ha gjort. Så gjerne ta og gjør det, ta gjerne og så kommenter. Så likte du videoen, så gjerne ta og fortelle til vennene dine, og likte du ikke videoen, så gjerne ta og fortelle til meg, og så setter jeg pris på en abonnent. Hvis du trykker på den abonner-knappen, så har jeg alltid blitt superglad. Så ta gjerne også følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat, dere ser på skjermen akkurat nå.
Så får dere ha en fin dag videre, og ikke minst så ses vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.